Ikke gå inn der siden 95, skal vi se. Ja. Nei, crap da, det var mye verre. Velkommen til Brettspill med Tarik Ras. I dag det ikke et brettspill, men et spill likevel. Husker du gode gamle dager, du hadde en bok, og så kunne du underveis i boka fortelle, eller bestemme, hvor skal du gå videre nå? Hvor skal helten gå? Eller hva skal helten gjøre eventuelt? Vel, det tilbake igjen. Dette Captive. I denne boka her, så har du da masse illustrerte fortellinger, eller det en i fortellinger, men masse illustrasjoner i tillegg til teksten. Så det en tegneserie. Men, det en tegneserie for voksne. Her det veldig mye galt som skjer. Og du kommer til å dø veldig, veldig ofte. Jeg gjør fall det. Men ok, såkalt choose your own adventure. Hvordan funker det da med tegneserier? Hello! Denne episoden her sponset av mine fantastiske støttere på patreon.com, skal si takk i oss. Tusen takk til dere for alle støtten dere gir. Det betyr veldig mye for meg, for motivasjonen min og for å være klar å lage i fremtiden. Og snart nå, så hvis det mange nok, så kan vi begynne å velge spill som dere vil ha. Ut fra en ligg som helst nettbutikk egentlig, og da blir det skikkelig spennende. Ok, tilbake til anmeldelsen. Som du ser på forsiden, så det veldig skummelt tema her. Det en krim, absolutt. You are the hero. Ja, det typisk choose your own adventure. Her står reglene for spillet. Og her kan du skrive ned dine stats, altså styrken din, smidighet, og hva du plukker opp underveis, notater. Og her så holder du reda på tiden, for hvis tiden går ut, så taper du automatisk. Historien med det, at jeg begynner å vise deg. Det en jente her, hun blir kidnappet. Her. Og dette selvfølgelig datteren din. Og det opp til deg å redde henne. Men hvordan? Så historien kommer veldig sakte fram. Her, veldig lite beskrivende akkurat nå, men du ser på tegningene at det veldig mørke tegninger og veldig dystert tema. Men akkurat her så går det fint. Du blar videre, blar videre og blar videre. Det ikke så mye spoilers her, men så! Her skjer det noe. Her kommer du til et rom, og her står noen tall. Dette er side 1, altså bilde nummer 1. Og du kan da gå til bilde nummer 49 eller bilde nummer 25. Og det her viser deg veien videre, og du blar deg om, og her nede så står det da hvilke bilder som tilgjengelig på den siden. Så det veldig enkelt å slå opp, for alt det jo rekkefølge her, men ting ikke i rekkefølge historiemessig. Så hvis du ser her nå, side 2, så det ingenting med side 1 å gjøre. Når du møter det symbolet her, så må du notere det på arket ditt. Og arket har du da skrevet ut, enten på geeken, eller du kan skrive det på i boka, men da har du boka veldig lite. Så her skriver du ned forskjellige statistikk, styrke, smidighet og villig styrke. Hvor mye liv du har, hvor mye tid du har brukt, og hvilke ting du plukker opp, og notater underveis. Sånn du krysser av her på tid. Så hvis du ser, hvis du har brukt opp 20 tid, så taper du spillet automatisk. For tiden går ut, og datteren din er død. Så, pass på at du ikke kommer til disse for ofte, for hvis du kommer tilbake til samme side om igjen, så må du notere tiden på nytt. Alt annet får du ikke på nytt igjen, men tiden må du alltid notere på nytt, for det sløser verdifull tid. Som du skjønner, så kan jeg ikke si for mye om historien her uten å spolere noe. Men det det som tingen. Dette en bok for deg? Temaet horror, uten tvil. Veldig mye blod og gør som skjer i her. Og kanskje noe mystisk også. Men det verdt det? Vel, du har jo de gamle dagene hvor du har det, de her velg din egen vei. Choose your own adventure. Jeg vet ikke helt den norske titelen på det. Eventyrbøker. Det er en bok som ferdig skrevet, og de har jo begrenset med gjenspillbarhet, for å si det sånn. Og etter det kommer til side, nå har jeg bladet 45 ganger, og så døde jeg, og så står det begynn på nytt. Får heller spole tilbake til forrige bildet, og det er et annet valg, ikke det? Ikke greit. Skal ikke begynne helt på nytt igjen? Vel, i begynnelsen så det greit å begynne på nytt igjen, hvis du kommer et stykke i hvert fall, for da gjør du kanskje andre valg underveis, og da havner du på helt andre steder. Det vanvittig med valg i denne boka her, og du kommer til veldig mange forskjellige steder. Og helt bakast i boka, så har du en tillegg, og her står det veldig mange sider med historier som, eller notater av brev, som avslører på en måte hva det egentlig handler om. Første gang jeg klarte å komme gjennom boka, så skjønte jeg egentlig ikke hva som foregikk. Jeg hadde en litt peiling, men
hadde ikke, jeg skjønte ikke sånn hovedbildet. Så jeg leste igjen for det jeg ville vite mer, og da gikk jeg andre ting, jeg gikk andre veier. Så jeg har gått gjennom denne boka her nå, altså fullført den tre ganger. Og jeg vet ikke, det er sikkert alt for mye. Jeg har en litt liten pekning på hva det kan være, men jeg tror faktisk ikke, eller vet ikke, om svaret er her. For det er et mysterium og alt. Om du fullfører boka eller ikke, så er det en veldig morsom historie, eller ikke morsom, men det er en veldig spennende historie, og en interessant historie. Jeg ønsker å vite mer, og jeg ønsker å finne ut hva jeg kan gjøre annerledes, og jeg ønsker å finne ut den optimale veien. Så satt jeg liksom der og begynner å notere ned hvilke sidetaller jeg har og sånt nå, og hadde liksom lyst til å lage sånn Excel-ark med den optimale løsningen, men jeg gjør ikke det. Litt av spenningen er å lese gjennom boka, og oppdage ting på nytt. Så da tenker jeg også, hvis boka blir nå liggende et år eller to, og så tar jeg frem igjen, så har jeg jo glemt mesteparten av valgene jeg gjorde, og så kan jeg på en måte oppleve på nytt igjen. Men historien er jo der, og det er sånn med alle bøker, du har lest den en gang, så kan det være greit å ta det opp igjen senere, for du har kanskje glemt detaljer. Eller du kan låne vekk til noen. Jeg synes det er en veldig kul historie. Du må jo selvfølgelig like den sjangeren her, som er horror og thriller detektiv. Men hvis du gjør det, så tror jeg du har en veldig god lesetid med den her. Og illustrasjonene er jo veldig gode. Så det er ikke superduper gode, men de er veldig gode, synes jeg. De er veldig flinke til å ta frem mystikken i boka, da. For hver side har sånn en tone, en fargetone over seg. Altså, det er ikke så mange, det er ikke fargerik bok. Det er veldig mye sånn toner, sånn tre farger eller noe som går igjen med en grå tone underveis. Men jeg synes det er en flott bok, og kan anbefale lett til andre, men du må nesten bedømme selv. Hvis du har lyst til å ha et spill som kan ta om igjen, om igjen, om igjen, så er ikke det her for det. For denne er jo en bok, det har begrenset den med lesing, men til å være en bok, så synes jeg det er en veldig god bok. Ok, nok snakk fra meg. Jeg håper du har hatt et godt inntrykk av boka her, og at du har klart å gjøre det en mening på alt det. Ok, tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspill Takras. Jeg håper å se deg inn i neste episode. Snakkes!